Da kan dere igjen skrive på et eget ark, for dette her er bare oppsummering av det som står i kompendiet. Nå skal vi gjøre det samme, og si at, ok, for Sigmund, og Sigmund, hva er det et mål på? Hva er Sigmund et mål på? Si det høyt. Usikkerhet, ja. Et mål på usikkerhet. Det er et mål på usikkerhet. Så du, vi ser at den der, nå har vi fått et estimat for denne, nå tar vi denne karen. Det er den andre, altså usikkerhetens spredninger, er også noe vi ønsker å estimere. Så usikkerheten. Greit. Vi ønsker å finne et intervall der vi ser at usikkerheten som vi tror er det tallet her, 0,0413. Det er det vi tror er, det er best guess. Det er tyngdepunktet til usikkerheten. Så hvis de skal gjette, så har vi vel sagt at usikkerheten er 0,0413. Ja, men da kan en pasient si, hvor sikker er du på det? Nei, jeg er ikke helt sikker. Men nå skal jeg være mer presis og si det at dersom jeg vil at sannsynligheten for at den sigmaen her skal være ligge mellom et eller annet intervall, jeg vil at den skal være med 1 minus alfa prosent sannsynlighet, og igjen så bestemmer vi for alfa lik 5%, slik at det tilsvarer 95% sikkerhet. Så jeg er 95% sikker for at den sigmaen der ligger mellom det jeg kaller upper bound for n. Hva skal stå der oppe nå? My eller sigma? Si det høyt. Sigma. Bra. Og ligger mellom den og det jeg kaller lower bound sigma av n når jeg har n antall pasienter. N antall forsøk. Og så gjør jeg igjen bare det her algebra. Det er jo noen steg da. Men da, når jeg gjør det, da får jeg den røde ringen der. Da får jeg at lower bound får sigma av n, og upper bound får sigma med n antall forsøk er lik. Så blir det litt grisete formel, men la oss bare se på det likevel. N minus 1 delt på n minus 1 pluss kvartilen 1 minus alfa halve, kvadratrot av 2, n minus 1. Komma, og så er det andre som også er n minus 1. Og så var det en kvadratrot her, så det var veldig griset til dette her. N minus 1 pluss z alfa halve, kvadratrot av 2, n minus 1. Sånn, og så var det en kvadratrot. Der. Ja, men da har vi funnet et intervall, et konfidensintervall, et 1 minus alfa prosent konfidensintervall, at usikkerheten, ikke sant, hvis vi har her, skal bare kladde litt på siden, hvis du har det sånn, og sånn, og sånn, og så har vi y her nå, og f av y, sant, da har vi noe sånt. Dette er jo myen, som vi tror er 0,8967. Også den der tror vi er 0,0413. Ja, eller S hat, når vi realiserer da, Y1, Y1. Så vi tror altså at Y'en er normalfordelt med my og sigma. Det betyr at effekten på medisin, på en tilfellig valgt student. Best guess på den, det vi tror, best guess, vi skal bare ta en tilfellig pasient, og si hvordan stor effekt tror du den har på en tilfellig pasient, da har jeg vel sagt 0,8967. Det er best guess. Ja, et mål på usikkerheten på det der, et mål på spredningen, det er hvor brei den der normalfordelingen er. Jo, bredden på den der, den er faktisk ganske, ikke så veldig bred da faktisk. Den er 0,0413, altså ganske, vi er ganske sikre på det. For den bredden her er ganske liten. Men da kan du si, hvor sikker på at, er du at 413 er rett? Nei, det er jeg ikke sikker på. Og jeg er heller ikke sikker på at 0,8967 er rett. Ja, hvordan kan vi finne ut da om 413 er rett? Jo, jeg kan gi deg et intervall og si at innenfor det intervallet
så tror jeg at den sanne bredden, den sanne usikkerheten ligger innenfor med for eksempel 95% sannsynlighet. Det kan jeg fortelle deg. Ja, hvordan gjør du det da? Ja, det gjør du jo sånn. Da sier vi at usikkerheten sigma skal ligge mellom upper bound og lower bound med 1 minus alfa prosent sannsynlighet. For eksempel da 95. Det intervallet vi får fra den bestemmelsesligningen her. Ja. Ja, det har du helt rett i. Bra, bra. Det folk som våken her. Det skal være SI her. Supert. Det må det jo være. Kanonbra. SI. Bra. Tusen takk. Herlig. Men en gang til for å se gangen i dette der. Det viktig at dere får med den røde tråden. For det veldig bra at de våken. Det helt supert. Men det viktigste at dere får med den røde tråden. Så la meg starte på nytt igjen. Vi vet at effekten av medisin på en tilfellig valgstudent er Y. Pasient er Y. Og sier at ja, hvor stor effekt, hva best guess da? Jo, mitt guess er 89,67. Hvor sikker du på det? Nei, jeg ikke sikker. Men jeg kan si at innenfor et visst intervall, for eksempel et 95% intervall, så kan jeg si at det 95% for at innenfor der. Hvor bred og hva er bredden på den normalfordelingen? Jo, i teppet at den er 413. Ja, hvor sikker på det? Er du at det 413? Nei, jeg ikke sikker. Men jeg skal gi deg et intervall som sier at innenfor det intervallet, så vet du at du finner en sanne sigma med 95% sannsynlighet. Det intervallet skal jeg fortelle. Så la oss gjøre det. Ok, vi vil nå konstruere et intervall. Upper bound og lower bound. Slik at den sanne myen, for den her er den sanne. Den sanne sigmaen ligger mellom upperbanen og lowerbanen med 1 minus alfa prosent sannsynlighet. Dette er et krav fra oss. Vi velger. Velger, eller vi krever. Vi krever det. At vi ønsker å finne 95%. Hva blir da disse her? Jo, litt algebra. Slik. En stor formel. Ok, hva betyr det her i virkeligheten? Da realiserer vi og ser på tall. For det var det vi interesserte til syvende og siste, å se litt på tall. Og det kaller vi realisering. Realisering. Altså tall. Ja, men hva er det vi trenger nå da? Jo, vi trenger endelig 100, den er jo lett. For den har vi jo endelig 100. Og så trenger vi kvartilen. Jo, men vi hadde jo den fra i stad, for det er jo normalfordelt. Dette her er kvartilen til normalfordeling. N. Vi ser på normalfordeling. N. Og når det er normalfordeling, så var det tabelloppslag. Og da fant vi i stad at Z av 1 minus alfa halve var det samme som Z av 0,975, var det ikke det? Som var lik 1, om vi husker det rett, 96. Jo, hva er Z av alfa halve? Som er sett av 0,025. Jeg synes du skal tallet. Minus kanonbra. Minus 1,96. Hvorfor er det sånn at det ene er pluss og det andre er minus? Hvorfor det? Fordi at den her er symmetrisk. Den er lik på høyre siden og venstre siden. Så hvis den der er 1,96, da er den der tilsvarende på andre siden minus 1,96. For det er jo lik. Vi mennesker er lik stort sett. I er symmetriske likedan der, som vi er der. Så hvis den på den siden her er pluss 1,95, så er der minus 1,95. For den her fordelingen, normalfordelingen, er symmetrisk. S-yna, ja, men den fant vi jo for lenge siden. Den er 4,13. Ja, men da kan vi sette inn tallene da, og få at lower bound av n av my, komma upper bound av sigma av n, det er lik. Og så setter vi bare inn tallene og får følgende ting. Sett inn tallene sånn,
og får 0,0365 og 0,0486. Da vil jeg at en person rekker opp handa og forteller meg hva dette tallet der betyr. Det tallet her. Altså det tallet her. En person skal få lov å rekke opp handa og fortelle meg hva dette betyr. Tolkning. Jeg vil ha ei setning på norsk, på godt norsk, hva dette betyr i praksis. Og det kan hende at dere får bruk for dette i fremtiden. Ei setning. Hva betyr dette her? Det var helt rett det en sa der, og det vil jeg skrive opp på tavla. Det 95% sikkerhet. Tolkning. Jeg angrer på at jeg ikke tok meg tolkeoppgave i øving. Øving 6, men ok, da tar vi det her i stedet for. Tolkning nummer 2, det akkurat sånn som... Det 95% sannsynlighet. For at... Den sanne Sigmund, og den sanne Sigmund er ikke overhodet ikke sikker at det 4-13. Vi vet ikke hva det. Det et godt forsøk, men vi vet ikke hva den sanne er. Men det 95% sannsynlig at den, for at den sanne, den virkelige Sigmund, innenfor intervallet lower bound og upper bound, lower bound og upper bound på 0,0365 og 0,0486. Det 95% sannsynlighet for at den innenfor. 365 og 486. Ligger den her innenfor? Ja eller nei? Yes, den ligger innenfor. Så det beste guesset vi kan ha, ligger faktisk innenfor. Det greit. Men det ikke sikkert at dette den sanne. Vi vet ikke hva den men det ikke så langt unna. Hvor sikker du på det? Jo, med 95% sannsynlighet så den sanne Sigmund innenfor her. Jeg skrev ut versjon 2, jeg la ut versjon 2 av øving 6 i går, fordi jeg synes at jeg gjorde den litt bedre. I ombringen kaller det boardingifisering og pickoffisering. Altså det betyr at jeg går gjennom på slutten av og til, eller han går gjennom på slutten. Og liksom luker vekk litt sånn småfeller, gjør det litt bedre og litt mer forståelig. Derfor så kan dere gjerne ta dere brye og printe ut versjon 2. Beklager at det ble litt mye printing, men det ble slik den gangen her. For da får dere en del mer hjelp i fotnota og sånne ting. Da møtes vi om et kvarter etter matpause. Pause.